høyre hånda hans. Nei, jeg har faktisk en life hack med kondom, hvis du har lyst til å høre den. Ja, da, eller nei. Jo, det har du lyst til å høre, Morten. Morten har lyst til å høre den. Nei, altså, jeg er jo jeger. Og kondom er faktisk mye brukt på jakter. Ja, jeg skjønner det. Det er jo masse mannfolk som... Alle har hver sin. Kan ikke komme hjem til kjæringa med HIV. Nei, altså, største problemet når du er på jakt i litt våte forhold er jo at du får dritt inn i løpet. Ja, jeg hører det, jeg sier det. Dritt i løpet. Ja, vann og dritt i løpet er ikke noe fordel. Og da må du bruke kondom. Da bruker kondom på løpet. Du må ha med dasspapir da. Slipper du dritt i løpet. Skyt og gjennom løpet. Ja, ja. Og da går du gjennom kondomen. Det er griseprat for jegere. Det var en seriøs lifehack. Hva er det du sa? Han bruker kondom på løpet for å ikke få sand, grus og gjøre meg i. Oh, ja. Fordi kondomen kan du skyte gjennom uten at det ødelegger retningen på prosjektivet. Riffla kan bli skadd. Vi bruker kondom for det er så mye dritt i løpet på jakt. Det som er overrasket er at Daniel ikke får vondt når han ler. Ja, jeg tror du får det, men... Daniel, pass på stinga dine nå. Humor overgår smerte. Han sprekker opp stinga nå. Ja, men det var veldig bra, faktisk. Den skal jeg ta med meg videre.